Jens Munch er jo en utrolig fascinerende person. Han er født mot slutten av 1500-tallet i 1579, og så blir han faktisk ikke mer enn ca. 50 år gammel. Han dør i et sjøslag under 30-årskrigen, hvor han kjempet for Danmark-Norge i 1628. Men i løpet av den perioden så har han en aktivitet fra 12-årsalderen og helt fram til han dør, som er ganske utrolig. Sett med våre øyne. Jeg tror vi tar såpass sterkt i å si at han er en av de fremste polarfarerne i dansk-norsk historie. Og han er født i Norge, men er jo kanskje mer dansk, men vi kan jo regne han litt norsk, så han er en av våre fremste polaroppdagere. Han er blant de aller første som forsøker å finne både veien gjennom nordøst- og nordvestpassasjen. Og det skal jo, før vi går litt nærmere inn på akkurat det, så skal det jo sies at han mislykkes i alt. Men hvis man tar i betraktning de midlene man hadde til rådighet, navigasjonsinstrumenter og lignende, så er det en formidabel innsats som legger på en måte grunnlaget for polarnasjonen Norge etter hvert. Ja, altså den mest kjente historien om Jens Munch er jo den som vi nå får se på Hålogaland Teater med tidens korthet. Og det er jo når han overvintret i Hudson Bay fra 1619 og fram til 1620. Det er jo en dramatisk historie som Trond Petter framfører på en glimrende måte. Utover det så tror jeg kanskje at det er disse her sjørøvertoktene han som er mest spesiell. Han er jo til stede i nordområdene i 1615 og deltar i det som må kunne sies å være et av Europas største slag mot sjørøverbandet. Og da er faktisk Jens Munch, han er gissel hos disse sjørøverne, mens den danske admiralen Jørgen Daae driver og forhandler frem og tilbake. Og han, Jens Munch melder da seg selv som en gissel blant disse sjørøverne. Og han har skrevet om dette selv, Jens Munch, og der har han mange sånne episoder hvordan han blir trua av disse sjørøverne og oppholdet blant dem. Dette slaget ender med en gedigen seier til den danske-norske orlogsmarineflåta, hvor Jens Munch da er han på toppen av sin berømmelse. Det er en historie. En annen historie som er mye mindre kjent, det er jo i 1623, så er han på retur fra Russland, på retur ned til København, og så har man et stopp i Vardø. Og i Vardø er han vitne til en duell midt i gatene i Vardø, en duell på liv og død mellom en som heter Thomas Cunningham og en fogd som heter Bastian Hess. Og denne her dramatiske duellen skriver da Jens Munch om i en rapport til kongen og hans tjenestemenn i København. Det er vel en sånn spesiell historie som veldig få kjenner til, men som er en del av, og som bare bygger under dette dramatiske livet til Jens Munch. Jeg så jo den en par ganger da den gikk her i Tromsø høsten 2018. Og altså bare den, å oppleve det, hvordan du lever deg inn i denne her i historien. Og kjenner man litt til Jens Munch og den forsøket på å finne nordvestpassasjen, så er man nesten mett opp i det hele når han Trond Petter setter i gang. Altså det er rett og slett en fantastisk opplevelse å se den. Det er jo en monolog, men samtidig litt annerledes med disse her lydkulissene som gjør det hele veldig dramatisk. Og så er han jo en kjempemessig god forteller, Trond Petter. Så det er hyggelig at denne her forestillingen settes opp på nytt. Jeg skal se den flere ganger.